tre allergivennlige alternativer til Askepott. Det ville jo blitt en fryktelig kort førjulsfilm dette her, hvis det skulle vise at vår tjekkiske venninne var genetisk indisponert mot eikenøtter. Ikke mye hjelp i hverken klok ugle eller tam hest når du ligger der oppe på råloftet med åndenød og Pass på balletaket, for ja. Det skal ikke så mange sånne til før det slipper. Og anafylaktisk sjokk. Langbein er jo ikke akkurat allergisk mot nøtter når han spiser disse. Blir han til superlangbein. Men hva er navnet på Donalds alter ego? Fra and i kappe til and som kokes langsomt i sitt eget fett. Hva kalles denne metoden? Vi tåler et annet spørsmål til. Vi ender har fra naturens side en ganske så merkelig penis. Hvilken av disse gjenstandene er mest lik en andepenis? Nå tilbake til Askepott og anafylaktisk sjokk. Det er smart å sette en epipensprøyte på noen som måtte befinne seg i denne tilstanden. Hva befinner seg i en epipen? Ja, og det er Erlend og Isalil som begynner å svare. Ja, skal vi gå rett på? Du er en Donald-leser. Jeg er en Donald-leser. Ok, så bra. Og han, Donald sitt alter ego er Fantonald. Ok. Ok. Okay. Da har han kappe og rask bil og fete moves og kjappe lines, en action helt om du vil. Okay. Jeg vil det. Ja, og så... En and som stekes langsomt i sitt eget fett? Ja, jeg aner ikke. Vi har jo snublet over her på sous vide, men det er noe annet. Da legger du det i en pose, ja. Og så har du det i varmt vann, og så ligger det og trekker i det her varmvannet. Og jeg er usikker på en måte så blir det... kokestekt i fettet sitt inn i posen, men jeg tror ikke det er det de er ute etter. Men du snakker som en mann som er glad i å lage mat. Jeg er glad i å lage mat. Ja. Andre må nesten bedømme hvor god jeg er til det. Og det bruker folk som er god å lage mat å si. Ja. Tolk det som du vil. Det er det mye. Du må si fra når jeg begynner å snakke. Det går ikke an. Jeg venter si på, for jeg vet ikke svaret på det her. Jeg skriver sous vide, for det er det eneste kokkebegrepet jeg kan utfor koke. Vi hopper over. Vi svarer på den sist, så går vi rett på tre på Anne Penis. Penis er jo aldri feil. Det er aldri feil. Og her er det to bilder som jeg beit meg merke i, og det er bumerangen og korketrekken. Men det kan være korketrekken. Ja, fordi Anne Penisen er jo lang og inn, fordi hun har et komplisert, som alle damer har, komplisert seksliv, Anna. Ja. Vi sier nummer én, korketrekker. Ok. Og så er det denne epipenna som vi setter i låret. Der har vi begge. Skrevet adrenalin. Adrenalin. Okay. Yeah. Så da går det for det? Ja. Ja. Ok, da er vi tilbake på da an i eget fett. Jeg tror vi må ta en i slagsiden og si sous vide, selv om vi mistenker at det kanskje er feil. Ok. Men da vet dere at vi erkjenner en feil. Er det et halvt poeng, kanskje? Nei, altså det er ikke sånn at du får poeng for å anerkjenne at noe er feil her. Hvorfor ikke? Politiker får det hele tiden. Ja, men da kunne du svart fire feil da, og så fått to poeng. Ja. Solid strategi, Jon. Ja. Nei, det funker ikke. Men vi får se. Ja. Det er altså, vi kobler inn Trond og Janne. Ja, den første. Ja, de Donalds alter ego. Ja, fant Donald. Ok. Mm-hmm. Annen som koker i sitt eget fett. Ja. Er det Anne Confit, eller Confit du kan er? Ok. Så var det den penisen. Ja. Mm. Ikke si det med så trist stemme, Janne. Nei, men det er jo trist å ha en sånn penis hvis du har en annen penis, for eksempel. Det er jo ikke gøy. Ja. Men vi tror det er. Jeg har en tror av en eller annen grunn på nummer én. For han har studert mye forskjellige... Jeg har gått rundt i Frognerparken og sett på det, for jeg har ikke sett så mye, på Annens penis, må jeg innrømme. Nei. Men jeg tror det er... Ja, altså det... Nummer én. Ok. Ok, og så er det siste da. En epipen. Adrenalin. Mm. Ok. Ja, men da har dere svart på alle. Ja. Takk. La oss gå gjennom fasit. Donalds alter ego, der har begge lag svart Fantona. Hva visket du nå, Janne? Jeg tror vi har rett på alle. Det tror vi også at dere har. Vi er ganske sikre på det. Ja, la oss, begge lag har svart Fantonal på den første. Ja, det er riktig. Hvis vi hopper ned til den siste, Epipen, så har begge lag svart adrenalin. Ja, men det er jo riktig det også. Ja. Og så er det da på dette med annens penis, så svarte dere vinopptrekker. Det gjorde også Erlend og Isalil. Jeg har et bilde. Vi har fasitbildet. Nei!
Får vi bilder av en penis? Ja. Anna, se nå. Ja. Så spennende. Nei. Ja. Nei, men hvor er det? Nei, men se. Ja. Det er vinøttrekker, ja. Det er poeng til begge lag. Oh, yes. Og så er det da det å koke en and langsomt i sitt eget fett. Dere svarte sous vide. Vel vitende om at det ikke er riktig, for dere kom ikke på noe bedre. Men da Trond og Janne sa konfitt, hva tenkte dere da? Da tenkte jeg at da leder de mot oss. Ok, for er det riktig? Ja, det er det. Det er riktig. Ja. Konfittering, helt riktig. Her får et av lagene med seg en ekstra som forsterkning i buret gjennom en kategori. Og vi har fått med oss en sterk alle mot alle veteran, julealven Magnus Devold. Yes, men for å finne ut hvem som får med seg Magnus i buret, så har vi altså et spørsmål hvor den som kommer nærmest vinner. Mm-hmm. Ja. Rett og slett. Vil du stille spørsmålet, Magnus? Jeg er klar. Her kommer spørsmålet. I 2021 satte kroatiske Budimir Šobat ny verdensrekord i å holde pusten under vann. Hva lyder den nye verdensrekorden på? Ja. Vi begynner med Erlend og Isalil. Det er noe sånn ellevilt, sånn 5 eller 7 minutter. Tenk at fyren var steindød. 8.15. Ok. Da har dere svart. Da er det Trond og Janne. Ja. Du sier 15? Ja, ja. 15 minutter. Okay. Ok. Begge lag har svart. Erlend og Isalil har gått for 8 minutter og 15 sekunder. Og Trond og Janne har gått for 15 minutter. Hva er det som er fasit her, Magnus? Nei, det er et lag som er nærmere enn det andre. Mm. Svaret er 24 minutter og 37 sekunder. Nei, det går ikke an. Det tror ikke jeg på. Men det betyr at det er Trond og Janne som vinner, Magnus. Ta plass i buret, Magnus. Har alltid ønsket å vinne, Magnus. Ja. Så hyggelig. God jul, kom inn. Ja, dere har fått Magnus på plass i buret. Ja. Føles det greit? Og, altså, vi fikk et løft. En ny glød, en glede. Og nå er det dere. Det er Magnus faktisk som velger neste kategori. Det er så gøy, jeg har aldri sett før at det har vært bilde på. Ja. Så jeg tror jeg går for hei hå, nå er det Julien. Når man ikke vet hva man skal gi til noen, så har jeg inntrykk av at det ofte blir kjøkkenutstyr. Som for eksempel et julienjern, pizzastein eller et stilig asymmetrisk skjærefjøl. Og det tror jeg faktisk er hele businessmodellen til butikker som Kitchen og Traktøren. For jeg kan ikke huske å ha kjøpt en eneste ting fra de butikkene som ikke var en nødgave til noen. Dette er noe man kan julienne-kutte om man vil, men hva heter grønnsaken? Dette er en grønn ting, men de kan komme i mange forskjellige farger. Hva heter slike? Slike kan forveksles med silke, og man leser det litt fort. Hvor i naturen kommer silke fra? Silkeveien er en vei, men ikke en adresse. Hvilken kjent europeer tok silkeveien til Asia fra 1271 til 1295? Ja, og det er dere som begynner å svare da. Kan være glad. Er du glad du har alven nå i buret, Trond? Ja, han har ikke sagt så mye foreløpig. Men hva er det du har skrevet da? Jeg har skrevet på det siste silkeveispørsmålet. Jeg har skrevet Marco Polo. Det har jeg også. Det har jeg også. Ja. Og det andre jeg har skrevet. Ja, går dere for det, eller? Ja, det gjør vi vel da. Okay. Og nå begynner min selvtillit å ebbe ut. Ah, ja. Nei, for hva, den der, kan vi se på den der grønnsaken igjen? Ikke det nepe. Jo, det er kanskje nepe. Ja. Så da går dere for? Nepe. Okay. Og så de der har... Leken som du sa til dine sønner. Altså, man trykker det på det hjemme. Det er sånn isbitmaskin, men det er jo ikke det. Ja. Men er det poppit det heter? Skal vi gå for det da? Jeg tror det er okay. Det. Okay. Ja. Så var det silke naturen. Jeg tror det kommer fra bomull. Jeg tenkte også på bomull. Bomull? Okay. Bomull. Ja. Ok. Erlend og Isalil, er dere sturt å svare? Ja, vi skal begynne på nummer én, den grønnsaken. Mm. Og utifra vår noe begrenset kunnskap om grønnsaker. Så vi landet på nepe. Okay. Vi har vært innom. Men det er mest fordi det som dialektord er gøy. Mm. Nepe er gøy å si. Det er også veldig godt skjellsord. Man kan bruke litt nepskrell. Nepskrell er mye brukt. Det er egentlig mer et dialektvalg det her da. Ja. Bilde nummer to. Ja. Det der er en poppet. Okay. Ok. Så det er silke. Mm. Kommer fra larver. Ok. Altså sommerfugl, eller silkeormen da. Ok. Eller larver, eller hvordan man skal si det. Og så har vi en europæeren som reiste Silkeveien. Der har jeg sett en gang i tiden en veldig dårlig Netflix-serie om Marco Polo.
Og han reiste i hvert fall den veien. Ok. Da er det svart på alle da. Ja. Raskt levert. Takk. La oss gå gjennom fasit. Grønnsaken. Dere mener det er nepe, Erlend og Isalill? Eller nepe? Næpa. Næpskrell. Ei nepa. Næpa. Næpskrell. Og det mener også det andre laget med alven. Og... Det er riktig. Ja. Og så er det da denne tingen. Den mener dere heter Poppit. Det mener også Trond og Alven og Janne. Jeg mener også det. Ja, og da er jeg enig, ja. Siden vi aldri har sett det før. Nei. Så det er riktig. Mm. Så hopper vi da til hvilken kjent europeer som tok Silkeveien til Asia, 1271 til 1295. Mm. For der har begge lag svart Marco Polo. Mm. Det er ikke noe vits å se serien, men svaret er Marco Polo, ja. Ja. Og så er det da hvor silke kommer fra, og der har lagene svart forskjellig. Ja. Fordi dere har sagt silkeorm, Erlend og Isalill, eller ja? Ja, larven. Ja, larve, orm. Kjært barn har mange navn. Trond, Alven og Janne har gått for bomull. Mm. Hæ? Jon Almas, du har vokst opp på en silkefarm. Jeg skal ikke si jeg vokste opp på en silkefarm, men moren min jobbet i Bangladesh. Mm. Da jeg var liten, og da var jeg besøkt henne, og det var en sånn rehabiliteringshjem for utstøtte kvinner. Og de drev med silkeproduksjon på en silkefarm. Og der var det altså silkeormer som lagde kokonger, mm. og ut av det så spant de silke. Mm. Var de her larvene også utstøtt? Ja, ja. Larvene, de levde et fritt liv. Ja, okay. Men nok om det. Silkeorm er riktig. Ja. Full pott på Erlend og Isalill. Mm. Tre poeng bare det ble det på dere, ja, mm. til tross for at det var feige lag. Tusen takk til Magnus. Det må vi si. Takk til Magnus.